Trygde-Condor-debatten i går handlet lite om det som kanskje burde vært debattens utgangspunkt, nemlig om ytringsfriheten skal ha noen grenser, og om hvem eventuelt som skal definere hvor grensene går. I lys av at muslimske land, blant annet i to Durban-konferanser, har arbeidet hardt for å kriminalisere religionskritikk, og i slik kritikk et rasismestempel, er det svært viktig at det holdes fast ved at det ikke er de som føler seg krenket som skal definere og håndheve hvilke ytringer som er akseptable. De sårede følelsestyranni må ikke bli normgivende for hvilke ytringer som er akseptable. Alle som kjenner europeisk historie vet hvor viktig og vanskelig kampen mot mørkemannskreftene har vært over de siste 300-400 årene, og hvilke kostnader som er blitt påført dem som insisterte på å formidle sannheten. Sannheter som var i konflikt med viktige vedtatte sannheter, og som derfor ble erklært krenkende og manglet nødvendig respekt for autoritetene. Bruno, som ble brent på bålet på Piazza di Fiore i Roma, er et eksempel på en person som ikke vek unna, og som ble drept for sine meningers og ytringers skyld. Historien har lært oss at autoriteter alltid bør utfordres, og det gjelder ikke minst de religiøse autoritetene. Debatten i går på Trygdekontoret tok dessverre ikke opp disse viktige, grunnleggende problemstillingene.